Politimentorer skal støtte 42 afghanske politimenn på en farlig reise med buss til Mazar-e-Sharif, en rundt 6 timers tur. Angrepsfaren underveis beskrives som signifikant. Langs den planlagte ruta er det allerede oppdaget en veibombe, eller såkalt IED. Nå skal vi gå bort til HQ og prate med politisjefen. Politimentorene fra Norge består av militært og sivilt politi, som samarbeider ute i felt for første gang siden 2. verdenskrig. På den lokale politistasjonen gjøres de siste forberedelsene før avreise. Det planlegges hva som skal skje hvis bussen blir angrepet. If you get small arms fire, whatever, from the side or front, just go forward and we will handle it. شما بشینید ما جوگرافتون رو بخورم، چند دفعه من گفت خلاص کنم. Okay, we're not going to stop anywhere. Okay, dette liker jeg godt. Nordmennene har jobbet tett sammen med afghanerne i 6 måneder for å få muligheten til å sende dem på kurs. Afghanerne har jobbet som politi i årevis, men kun en håndfull av dem kan lese. Veibomben som har ført til utsatt avreise viser seg å ligge utenfor den såkalte ringveien hvor kolonnen skal kjøre. En kilometer nordvest for ringveien, så vi kan bare sette i gang når vi er klar. Ja, bra. 9-8, gjør klar. Dette ser veldig bra ut. Det er uniform 9, da setter vi marsj fra Pashtunkhot HQ retning Mazar. Farene langs veien mot Mazar-e-Sharif er mange. Taliban ønsker å destabilisere området hvor nordmennene jobber, og en buss stappfull med politifolk vil nærmest være et drømmemål. Med så mange personer involvert er muligheten stor for at Taliban kan ha fått vite om reisen. Det er klart, det er jo et fett mål for de å ta ut. Du har mange politifolk samlet på ett sted, relativt greit mål å ta ut, så lenge de sitter på kjøretøyet. Så det vil ha god effekt å bruke en IED, kombinert med et ildoverfall, hvis de hadde hatt tid til å planlegge og koordinere og hatt ressurser. Det har de jo, men så kunne de fått gjort mye skade og hatt god effekt, for å si det sånn. Selvmordsbombere er et annet faremoment langs veien. 2 uker tidligere ble 10 personer drept og 30 skadet i et angrep i en landsby langs ruta. Akkurat selvmordsbombere er en vanskelig sak. Det er det, men vi ser jo etter kjøretøy hvor det er personell alene i kjøretøyet. Det er ikke så ofte her nede. Hvis vi står i ro i hvert fall, så prøver vi å se på hvordan folk ser ut i bilen. Om de er på en måte avslappet, eller om du kan se at de er tydelige, er stresset. Uten forvarsel stopper bussen. På grunn av sikkerhetshensyn skal det kjøres uten stans. Likevel kjører bussjåføren inn til siden. Vi kjører opp i front. Her er en pissepause. Bak her med ANP. Så jeg tror det var flere som hadde behov for det. ANP uttrykker ønske om å spise lunsj i Sebagan. Det vil si kjøpe lunsj i Sebagan. Nei. Nei, det er ikke aktuelt. De får spise det de har medbrakt. Vi skal ikke stanse i Sebargan. Ordren til Skander var ganske klar. Ingen stopp. Så de får spise når de kommer fram. Vi styrer nå. Ja, vi er klar. Kjøretøyene nærmer seg et område hvor en svensk offiser ble hardt skadet da kolonnen han satt i ble angrepet med raketter for 2 dager siden. Til tross for klare ordre, stopper bussen med afghanere for å kjøpe mat. Det er mottatt. Hvilken melding ble gitt med tanke på å stanse for å kjøpe lunsj? Det var matmeldingen som litt, og det var uaktuelt å stanse. Mottatt, slutt. 9-8 virker som bussjåføren er usikker på veien, så vi legger oss i front og tar lead til campen. Kolonnen ankommer forstedene til Mazar-e-Sharif, men treningsleiren ligger enda et lite stykke unna. I området er det rapportert om at en mulig selvmordsbomber skal ha gjort seg klar. Det gjelder derfor å være ekstra på utkikk. Dette er et slitsomt terreng å jobbe i, da, for å si det sånn. Her er det vanskelig å få med seg alt som skjer. Men det at det er mye folk her i utgangspunktet kan jo være et godt tegn. Hvis plutselig folk blir borte, så er det et dårlig tegn.
Men denne dagen forløper uten dramatiske hendelser. Kolonnen ankommer den tyske politiutdanningsleiren som planlagt. Ja, nå vi fremme da. Det gikk bra. Vi har det tyske treningssenteret bak oss. Så nå det 6 uker med bra trening for de gutta her. Og så tror jeg det vil øke eller heve kvaliteten på politidistriktet når vi har fått alle gjennom. Det er jeg helt sikker på. Vi leverer de egentlig litt fra oss vi nå, når vi kommer hit nå. Afghanerne skal være borte i 6 uker, men kun et fåtal har med seg mer klær enn det de står og går i. Nå skal de lære mer om alt fra hygiene til våpenbehandling. Politiførstebetjent Mats Bare er blant mentorene som skal bistå afghanerne under kurset. De kommer til å ha utrolig godt av de 6 ukene her, på alle måter. Jeg tror de er ganske spent selv også, så ja, det blir veldig bra. Vi har jobbet mye. Mange skjærer skjønn, men nå ser det ut som det går over. Det nærmer seg slutten av dagen i Mazar-e Sharif. 42 politimenn er plassert på kurs. Om 6 uker står en ny gruppe klar. Kursene er små steg som sakte men sikkert skal gjøre politimennene i stand til å sikre Afghanistan den dagen utenlandske styrker forlater regionen.